Hvis bakterier eller andre patogener finnes i systemet, vil hvite blodceller som har evnen til å fagocytere spise opp mikroorganismene for å beskytte kroppen mot infeksjon. Eksempler på slike hvite blodceller de nøytrofile granulocyttene og makrofager. Denne prosessen begynner når fagocytten tiltrekkes av kjemikalier fra patogenet og binder seg til det via reseptorer. Fagocytten sluker så mikroben og danner en kapsel rundt den, kalt en vakuole. Lysosomer inne i fagocytten smelter sammen med vakuolen, og enzymene dreper og fordøyer patogenet. Ufordøyelige rester slippes ut av cellen. Så fagocytose altså en celleprosess der noen typer hvite blodceller rett og slett dreper patogener ved å ete de opp.